Tar autoritet over deg. Jeg kaster deg ut av Sylvia nå. I navnet Jesus Kristus. Jeg takker deg, far. Halleluja. Så kommer helbredelse ved Jesu Kristi blod. Halleluja. Er det mer kjent der jeg kan der? Jeg takker deg, Jesus. Takker deg, Jesus. Å, Jesu navn. Mørke smakter bare fly i Jesu navn. Av forbannelsesbånd, jeg bryter med det i Jesu navn. Halleluja. I Marekja, Hesha, Kihesha, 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 Amen. Och bara fyll henne med din